Så da har vi kanskje lyd på også. Siden du nå har fyret opp i peisen og sånt, så kan vi ta noen sanger da når vi først sitter her på lørdagskveld. Kanskje noen som vil høre på også, helt hva vet jeg. Jeg tenkte vi kunne ta en runde i barn kanskje først, så vi kommer litt i stemning. So
Du er som en drøm.
Tusen takk. Ha det bra, alle sammen. Ses snart igjen.